Vi hadde mye unger ute i gangene. Veldig mye unger ute i gangene. Jeg tror det er noe av Rigmors med inspeksjon. Så veldig rar med en kaffe. Ja, nei, hva som lager den da? Det var Rigmor, tenker jeg. Er det Rigmor? Mm. Ja, ja. Jeg var på høtta her da. Ja. For vi holder på å legge nye platter. Det er så litt spennende, ikke? Fordi vi har jo fått noen barnebarn, og det blir litt liten plass. Så nå har vi begynt på det, vet du. Det er jo spennende. Vet du, jeg så en Even. Even Føstad. Han gikk ut i gangen. Jeg sa hei til han, sa jeg. Og så så jeg en Even hans. Er det... Og, det. Og jeg så Even. Du plasterfortalte meg til her. Nei, det tror jeg ikke. Og så var jeg var på bordet i Trondheim, da fant jeg et par veldig fine puter. Som jeg kunne hatt da, i en sånn sofa, kanskje i hjørnet. Ja. Så det ble spennende. Hvem er du? Det her er Lilian. Hun er vikar. Og ja, hun har nå plass 9A da. Veldig spesiell den her ringen du har der. Det var vondt, jeg tenker. Uff, så det vondt ut. For jeg var jo på høtta, og så ser jeg det at, du, herre var et veldig, det var litt av et gulv. Ligner litt på det vi har til høtta, kanskje vi skal skifte ut. Det er en ny lærerstilling som skal bli satt ut nå. Og jeg hørte det at den skal bli tilbudt der. Det er jo bra. Spennende, det er sikkert. Hva du tror om det? Jeg hater klasse 9A. Skrik og skråle uansett hva det er safe for da. Og ikke gjør de leksene sine heller. Hvordan var det med dere plattringer? Nå skal du høre det. Plass til 12. Jeg hater lærere. Dere gjør jo ingenting. Du sitter bare og prater om Even. Og hva er det du gjør med det? Det er jo bare ord. Du må jo gjøre noe. Og jeg blir så lei til å høre den der plattingen din. Det er jo alt du snakker om. Og kaffe. Hvem bryr seg om det? Hvordan skal kaffen smake? Og forresten, det er du som har inspeksjonen i her vekka. Det er faen meg ikke Rigmor, for det er hun jeg vikarerer for. Nå er det veldig mye elever ut i gangen her, så nå tar det veldig mye. Det er interessant.